spøkelse fra Canterville. Da den amerikanske minister Hiram Otis kjøpte Canterville Chase, fikk han høre av alle at han gjorde noe fryktelig dumt, for det var ikke det minste tvil om at det spøkte der. Lord Canterville selv, som hadde en høyt utviklet æresfølelse, hadde i virkeligheten følt seg forpliktet til å nevne dette faktum for herr Otis, da de drøftet de nærmere detaljer ved kjøpet. «Vi har ikke brydd oss om å bo der selv», sa Lord Canterville, «siden min grandtante enkehertuginna Bolton ble så skremt at hun fikk et anfall som hun aldri kom seg riktig av. Det skjedde på den måten at to dødningshender la seg på skuldrene hennes mens hun holdt på å kle seg om til middag. Og jeg føler at det er min plikt å fortelle dem, herr Otis, at spøkelset er blitt sett av flere nulevende medlemmer av min familie, og likeså pressen i sognet hans velerverdighet Augustus Dampier, som tidligere var stipendiat ved King's College i Cambridge. Etter den ulykksalige episoden med hertuginnen ville ingen av våre yngre tjenere bli lenger i hus, og Lady Canterville fikk ofte svært liten nattesøvn på grunn av de mystiske lyder som kom fra korridoren og biblioteket. «Min lord», svarte ministeren, «jeg overtar både møblene og spøkelse etter skjønnsmessig vurdering. Jeg kommer fra et moderne land, der vi har alt som kan kjøpes for penger, og jeg går ut fra at hvis det fantes noe sånt som et spøkelse i Europa, ville vi i en fei ha fått det anbrakt i et av våre offentlige museer, eller satt opp et veikryss. Jeg er redd for at spøkelse virkelig eksisterer», sa Lord Canterville og smilte. «Selv om det hittil har motstått tilbudene fra deres foretaksomme impresarior. De har vært godt kjent i 300 år, sant å si helt siden 1584, og det viser seg alltid når et medlem av vår familie skal dø.» «Nå ja, det gjør jo også huslegen for den saks skyld, Lord Canterville.» «Men det finnes ikke noe sånt som et spøkelse, sør. Og jeg tror ikke at naturloven er satt ut av kraft for det brittiske aristokrati.» «Dere amerikanere er virkelig meget naturlige mennesker», svarte Lord Canterville, som ikke helt forstod herr Otis siste bemerkning. «Og hvis de ikke bryr dem om at det er et spøkelse i huset, så er det all right. Men glem ikke at jeg advarte dem.»